ser bra ut så langt. Vi er 15 mann i troppen. Skal ha inn et 2-3 mann til, men vi stresser ikke. Vi er opptatt av å finne folk med riktige holdninger og ferdigheter, og så tar vi det derfra. Har hatt en treningskamp som gikk bra. Valgt Kollen Cup, og nå er det match på søndag. Og alt har gått etter planen, og kjempefornøyd. Så får vi se hvordan det går fremover. Bra. Skal du være med oss? Ja. Ja! Yes. Det er herlig å se to ivrige keepere som har lyst til å bli bedre. Da er det alltid morsomt å være trener. To gutter, relativt unge i alder, som har stort utviklingspotensial. De backer hverandre opp, og det er godt å være et team. Da på det 10 år, tror jeg, mens jeg har spilt fotball, så endelig så går man. Det var på tide. Fantastisk fyr og surhet. Ja, flink da. Hjelper oss mye, og jeg lærte mye av dem i de siste treningene. Samle baller og kjør på her noen til. Her er det bra, Thomas, den siste var faktisk den beste.